I dag tror jeg det kan bli en fin dag. Det er ekstremt lyst inni meg. Det er som om noen har slått på en lyskaster som bare sveiper over alle tankene mine, alle viljene. Jeg er som en vulkan. Som buldrer og bruser og vil spytte ut alle viljene, alle tankene i et eneste svært smell. Som ligner på alle nyttårsaftener gjennom alle tider. Pang! Jeg lever! Men hvorfor blir det likevel så mørkt noen ganger?